Her, og jeg var tidligere i dag med Ole Daniel, så var vi gikk inn på McDonald's og skulle kjøpe oss burger. Vi var på bøndemøte her, så var det herlig, og så bare ble veldig sulten. Så dro jeg inn dit, og så skulle jeg inn på toalettet, og jeg kan jo passordet her på toalettet på McDonald's her i Kristiansand, for jeg har vært der før. Og mens jeg går inn dit, så ser jeg en gjeng som der på kanskje 10 stykker, og så ser jeg bare til dem, hei, tror dere på helbredelse? Tror dere på Jesus? Og de bare, hæ? Nei, vet ikke. Og så sa jeg, en av som trenger helbredelse, så var det en som stod frem fingeren sin, og det var virket litt krokete og sånt, og sa, kan du helbrede her? Og en annen tok frem tommelen sin, kan du helbrede det? Knekk negler og smerte. Og så bare sa jeg, selvfølgelig kan jeg det, i Jesu navn så kan jeg det. Og så bare holdt jeg det, og så bare ba jeg at Jesus skulle komme med sin kraft. Og vet du hva som skjedde? Hun ble helbredet i fingeren, det ser ut som om fingeren blir rett på en måte. Men jeg vet ikke om det var det, men smerten ble borte, og tommelen ble god. Og så sier de, what, hva er det her for noe? Og så ber vi for nakken hennes, så blir hun god i nakken sin, og det er helt rått. Og så spør de om profetiske ord, eller jeg spør om jeg kan be for dem, og de vil det. Så ber jeg, og så får jeg profetiske ord til henne. Bare med det at hun liker å klatre, og litt sånn forskjellige ting, detaljer som jeg får rundt, og hun ridd hest før og sånt, og greier, og at jeg ser en plakat på rommet hennes, som det har stemt på en måte. Jeg så før med en Justin Bieber-plakat, og hun hadde det på rommet sitt, og så videre, og så videre. Så det var utrolig kult. Så fikk jeg lov til å bare fortelle dem om Guds kjærlighet. Og mens jeg ba for to av de her, så sa de, hvorfor dytter du meg bakover? Jeg sa, jeg dytter ikke bakover. Og de bare begynte å lene seg bakover, og de bare kjente Gud bare kom og tok dem bakover. Og hvis de ikke har suttet, så har de nok falt bakover i ånden. For den hellige ånd kom, og de kjente Guds kraft, og de kjente manifestasjoner, og fred og frihet og alt det der. Så det var utrolig heftig. Veldig, veldig kult. Så fikk vi be for dem, og spurte om noen ville ta imot Jesus, og en av dem sa ja, og flere var åpne for det, og så ble vi frelsesbønn der og da på McDonald's, og fortalte dem om veien til Jesus. Så det var kult. Så de fikk i hvert fall et møte med Gud, så det er digg å bare kunne gå ut og demonstrere Guds rike der man er i dag. Yay God, come on.